Thomas Sylland Eriksen, du var svært ung da du ble professor I sosialantropologi. Ja, jeg hadde dårlig tid den gangen. Du hadde dårlig tid, det bare Arne Næss som ble... Har vært en, Arne Næss den yngste professoren ja. I Norge, ja, det og så det du som på nummer to. Ja, det visst det. Neida, jeg hadde så mye jeg hadde lyst til å gjøre innenfor faget mitt, så jeg gjorde en del ting veldig fort da jeg var sånn rundt 30 år. Jeg tok doktorgrad og skrev noen bøker og en lærebok og litt forskjellige og artikler og reiste på konferanser og gjorde det man skal. Og jeg har ettertid skjønt at jeg gjorde dette kanskje litt I forteste laget, men I alle fall fortere enn veldig mange andre. Du litt nerd. Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Det nerdene som bygger verden. Mm. Ja. Ja, la oss håpe det. Mm. Ja. I hvert fall, vi kan I hvert fall se på mens de andre gjør det, ja. Og så komme noen små råd underveis. Så bra, ja, så bra. Gro Harlem Brundtland hadde et sitat der hvor hun sa at alt henger sammen med alt. Ja. Hva tenker du om det? Nei, altså hun ble jo mye narret på grunn av det, og jeg synes det var litt urettferdig, fordi hun hadde jo helt rett. Selv om det høres tomt ut når du sier det på den måten, så jeg sikker på at hun hadde noen intelligente tanker bak det utsagnet. Fordi alt henger jo sammen med alt, altså alt liv på jorden henger sammen. Så jeg har vært opptatt av evolusjonsteori og Darwin, kanskje som et alternativ til disse store religionene, altså som et svar på spørsmålet om hvor vi kommer fra og hva som meningen med det hele. Darwin gir jo ikke noe svar på hva som meningen, men darwinismen kan jo fortelle oss hvor vi kommer fra. Og da vet vi jo at vi nedstammer jo alle fra en liten encellet organisme som levde for flere milliarder år siden, ikke sant? Og siden har livet spredt seg ut som en vifte. Så vi I slekt med trærne, vi I slekt med maurene, ikke sant? Vi I slekt med alt som spirer og gror, og selvfølgelig med alle dyr fra de minste til de største. Så på den måten henger alt sammen alt. Men det klart, altså jeg jo også samfunnsforsker og kulturforsker, så for meg betyr jo det utsagnet om at alt henger sammen med alt, også andre ting. Nemlig at det at du og jeg sitter her og snakker for eksempel, ja, det henger sammen med den industrielle revolusjonen. Det henger sammen med at man begynte å utvinne kull I England tidlig på 1800-tallet, som ga startskuddet til den moderniteten vi kjenner nå. Det henger sammen med en kar som satt I Menlo Park I New Jersey og laget lyspærer, altså Thomas Alva Edison. Vi kan trekke så mange forskjellige linjer, og så oppdager vi at noen av disse linjene tykke og noen tynne, men alt henger sammen med alt. Mensa beskriver intelligens som ens potensiale til å lære, evnen til å analysere, forstå og se sammenhenger, gjerne sammenhenger andre ikke ser. Ja, altså jeg tror at å definere intelligens ganske vanskelig. Altså intelligens kommer I så mange former. Jeg husker en gang da jeg gjorde feltarbeid på Trinidad I det karibiske hav, så var det en venn av meg som var journalist. Og han var også en veldig viktig informant. Han kunne forklare meg en del ting, sånn at jeg fikk noen snarveier inn I det trinidadiske samfunnet. Og han kunne fortelle at en han hadde intervjuet, det var en berømt kalypso-musiker, en som hadde revolusjonert den musikksjangen. Han var så god med frasering og med rytme og rim og musikalsk og god til å spille gitar. Men så skulle man intervjue han, og da hadde han egentlig ingenting å si. Og det eneste han sa var liksom... tullete banaliteter, og det sa min venn da, det fortalte meg at genialitet kan komme I mange utgaver. Ikke sant? Du kan være kjempesmart på noen områder, og så du fullstendig idiot på noen andre. Mm. Så I de siste årene så har man jo begynt å snakke om sosial intelligens, ikke sant? Emosjonell intelligens, og jeg tror det har veldig mye for seg. Mm. Og det viser seg også at hvis du skal gjøre det bra her I verden, så det nok bedre å ha et overskudd av sosial intelligens enn den rent kognitive. For da blir du god I matte, kanskje, og god til å spille sjakk, men det ikke sikkert du blir så god til å omgås andre mennesker. Så jeg tror vi skal ha et litt sånn rausere og vire begrep om hva intelligens og kan være enn dette her. Men det siste du sa, nemlig det som har å gjøre med å se nye sammenhenger, og se uvante sammenhenger, det har jeg veldig tro på. Men jeg kaller det ikke intelligens, jeg kaller det kreativitet. I den politiske debatten og I sosiale medier, så det ofte fokus på ting som skjer I dag, løsrevet fra det som kommer I fremtiden. Mm. Hva slags effekt kan det ha på samfunnet? Jeg tror det ganske skummelt. Altså, jeg tror vi lever I en tid som preget av en veldig høy grad av kortsiktighet, hvor alt her og nå.
Og det gjelder ikke bare at vi ikke klarer å se fremover. Altså, det sies jo ofte at politikerne ser jo bare fire år fremover, for da det neste valg, og derfor klarer de ikke å planlegge langsiktig. Men jeg tror vi alle bitt litt av den basillen. Men det ikke bare det at vi ikke ser fremtiden, men vi ser heller ikke fortiden. Og det ganske skummelt. Og det en scene fra George Orwells bok 1984, hvor vår helt Winston Smith, det jo han som begynner å tenke litt selv, og som synes at dette samfunnet han lever i ganske uhyggelig, hvor han da møter en som han tror likesinnet, men som da viser seg å egentlig jobbe for partiet. Og så skal de utbringe en skål, og så sier Winston, la oss ikke skåle for fremtiden, la oss skåle for fortiden. For den som kontrollerer fortiden, kontrollerer også fremtiden. Altså, du må vite hvor du kommer fra, for å skjønne hvor du og for å vite hvor du på vei. Og i dette litt sånn oppjagede, høyteknologiske, informasjonsmettede samfunnet, hvor det så få mellomrom, hvor det så lite tid til å bare ligge på sofaen og kjede seg, fordi vi fyller tiden med mediekonsum eller med andre aktiviteter, Så mister vi litt blikket både for de lange linjene bakover og de lange linjene fremover, og så havner vi i den situasjonen som jeg en gang kalte øyeblikkets tyranni. Altså hvor alt her og nå, og hvor det vanskelig å tenke en tanke som lengre enn 5 centimeter, og hvor vi ikke klarer å se for oss hvor vi om 50 år. Og det kan jo da bety, hvis man skal være litt pessimistisk, så skal vi selvfølgelig ikke være alt for pessimistiske, men litt realisme må vi ha lov til å koste på oss. Så hvis vi skal være litt realistiske, så kan det tenkes at vi befinner oss på kanten av stupet, men at vi ikke skjønner det før det for sent. Og da tenker jeg blant annet på slike ting som klima. Men det også andre store, mørke skyer altså, som svever over horisonten. Er det sånn at sosiale medier har blitt den viktigste nyhetsformidleren? Det kan virke sånn, og det bidrar jo bare til å forsterke den tendensen vi allerede har sett. Altså det man i Sverige kaller snuttifiering, altså at verden blir stykket opp i små snutter uten indre sammenheng. Altså alt henger sammen med alt, men vi mister gradvis evnen til å se disse sammenhengene, fordi vi ikke har tid til det, fordi virkeligheten bare flimrer forbi i form av løsrevne fragmenter. Som et resultat av dette, så kan det tenkes at vi kommer i en situasjon hvor vi vet nøyaktig hvor mange som drept på Vestbredden, for eksempel siste døgn, hvis det har vært noen kollisjoner der mellom israelere og palestinere. Men vi skjønner ingenting av årsakene til konflikten, for vi har ikke satt oss ned og lest noen bøker om det, og lest historie, og tenkt over hva historien kan fortelle oss om denne konflikten. Så dermed får vi bare overflate. Vi blir som sånne små steiner som spretter bortover på vannflaten, i stedet for å kunne gå i dybden. Så jeg tror at generelt, det som har skjedd med de nye mediene, altså da tenker jeg på alt som har å gjøre med internett og med strømming og med den fleksibiliteten vi har med hensyn til å skaffe oss informasjon, som jo fantastisk. Altså vi kan se TV-programmene når vi vil, ikke sant? Vi kan høre radio på podcast, og mange av oss har Netflix og HBO og kan underholdes hele døgnet, når som helst. Vi trenger ikke å vente til en film kommer på kino lenger. Så alt dette har noe positivt ved seg, men det fører også til at vi mister langsomheten, og vi mister på mange måter evnen til å sitte lenge og holde på med noe sammenhengende. Og det ganske skummelt. Og dermed mister vi blikket for fremtiden, og vi mister blikket for fortiden. Og når de sosiale mediene overtar for avisene, så blir jo virkeligheten da formet av, altså i verste fall blir den formet av Instagram og Facebook-feeden din, ikke sant? Og da har du tapt. For da klarer du ikke lenger å se dypere enn overflaten. Men oppi det her så lever vi i et kunnskapssamfunn. Og så blir vi bare dummere. Ja, ikke det et paradoks? Jeg har ofte lurt på hva det kommer av. Så det at jo mer informasjon vi har, desto dårligere informert blir vi. Hva kommer det av? Det er veldig rart. Jo, det har nok noe å gjøre med at den informasjonen vi får er pakket inn i mindre og mindre og mindre pakker. Og det har også noe å gjøre med, tror jeg, det å skape nisjer på et marked. Altså hvis du skal selge informasjon, så har du en pakke som på 20 sider og en som på 5 sider. Og den på 5 sider koster mindre. Og alle som skal kjøpe den informasjonen vet at det går mye fortere å lese 5 sider enn 20 sider, så de kjøper den. Så du får executive summary, men du får ikke dataene, du får ikke analysen, du får ikke alle forbeholdene, men du får overskriftene. Så det har å gjøre med at det trangt på plassen, og det mange som slåss om oppmerksomheten. Altså jeg snakker jo fort selv. Prøver å senke tempoet litt noen ganger, men det har litt å gjøre med, tror jeg, at vi alle snakker fortere enn før.
Så vi gjennomsnittlig talehastighet har jo økt ganske dramatisk siden 2. verdenskrig, fordi det knapt om tid, det mange som slåss på oppmerksomheten, så vi må presse oss inn, så å si, der hvor det et ledig lite hulrom. Og dette blir vi ikke smartere av, tvert imot. Og der det skjedd noe veldig rart, det ikke det? Fordi i hele menneskehetens historie så har det vært knapphet på informasjon. Det har vært knapphet på en del andre ting også, som vi har glemt i vår del av verden, for eksempel mat. Sånn, altså i store deler av vår artshistorie så var det et spørsmål folk stilte seg, og det var flere spørsmål, men et av de viktigste var, når får jeg noe å spise igjen, ikke sant? Og hva får jeg å spise? Og nå det ikke det, nå det mer hva til middag, fordi vi vet at vi får noe å spise. Men nå det noe som godt, og liker ikke det, og allergisk mot det, og altså, vi får den typen diskusjon vi ser det, og det sunnere med vegansk og så videre. Vi får den typen diskusjon vi ser det. Så der det noe vi ikke har knapphet på lenger, men når det gjelder informasjon, det var alltid en tørst etter kunnskap, så sent som på 1950- og 60-tallet. Mer kunnskap, mer informasjon. Og nå har vi lenge befunnet oss i et samfunn hvor det alt for mye informasjon. Hvor målet ikke å skaffe seg mest mulig, men på en måte minst mulig. Altså, målet å stenge ute så mye informasjon som mulig, sånn at du sitter igjen med noe du faktisk kan ha glede og nytte av. Og det et stort paradoks, og der det noe som helt nytt. Fordi luften rundt oss mettet av det, og vi har det tilgjengelig hele tiden. Ikke minst fordi de fleste av oss nå går rundt med en sånn som dette her i lomma, og som blitt nærmest en forlengelse av kroppen. Ikke sant? Altså, du føler deg litt naken hvis du går hjemmefra og har glemt mobilen din. Fordi den ikke bare en telefon, den en sånn multimedia-maskin som du kan bruke til hva som helst. Så her det... Altså, det noe av det som skjer med informasjonssamfunnet som veldig spennende og som gir store muligheter og som fantastisk. For eksempel at en ung inder som interessert i Heideggers filosofi og som sitter i en liten by i India, han kan skaffe seg Heideggers tekster online og sitte om kvelden og lese dem på sin lille skjerm, eventuelt på en litt større skjerm hvis han har råd til det. Og det jo fantastisk. Altså den, ikke sant? De mulighetene som det gir, men det skaper også noen problemer, og det de paradoksene som jeg opptatt av i den sammenhengen. Hva med eldrebølgen? Kan vi forvente utfordringer fremover? Ja, jeg tror noe av det du snakker om, altså du stilte jo spørsmålet et sted om vi blitt dårlige til å tenke fremover, ikke sant? For vi ser bare det som her og nå, du tenker egentlig bare veldig, veldig, veldig kort tidsavsnitt av gangen, og vi ser ikke de store linjene, at et symptom på det og et resultat på samme tid at vi bruker masse energi på å diskutere uvesentligheter eller småtterier, som du snakker om, i stedet for å ta for oss de store spørsmålene, de store utfordringene fremover. Men når det gjelder det du sa, så om at vi blir flere, det blir flere gamle, ja, fordi folk pensjonister mye lenger. Tidligere, altså bare på 60-tallet, så var jo folk bare pensjonister et par tre år, ikke sant, i snitt. Fordi de ble pensjonister senere. Det jo et paradoks det også. Altså man jobbet når man var 70, og nå lever vi lenger og har bedre helse, så jobber vi kortere. Det også veldig rart. Og det vil nok, og det ser vi jo allerede, at i veldig mange omsorgsyrker det massevis av mennesker med minoritetsbakgrunn som jobber og som blir verdsatt for det. Ja, vi blir gamle, og det en bekymring. Men en annen bekymring som peker i litt motsatt retning, det jo robotisering og automatisering, det. Som man sier vil fjerne en masse arbeid og vil gjøre at massevis av mennesker vil gå og sitte og tvinne tommeltotter fordi de ikke har bruk for dem. Så igjen, altså, hvis vi er enige om at alt henger sammen med alt, så bør vi i hvert fall diskutere disse to tingene i forhold til hverandre og se hva som kommer ut av det. Og jeg hører fra Japan, som jo det land i verden vel som har den skjeveste alderspyramiden, i den forstand at de har den største andelen over 65 år, at det går ikke så aller verst, men veldig mange tjenester blitt automatisert og robotisert. Og japanerne kanskje skrudd sammen litt annerledes enn oss. Altså det en annen kultur, de har en annen selvforståelse. De leker mye mer i Japan. Voksne damer har kosedyr, voksne menn har sånne kjærester som bare hologrammer eller roboter. Så de har et litt annet forhold til roboter og menneskelig kontakt enn det vi har. Men der hører jeg at det går ganske bra, at en del omsorgstjenester har blitt automatisert. Sånn at du sitter der på aldershjem, og så kommer det som en sånn menneskelignende robot og gir deg mat.
Eller spør om du har tatt medisinen din. Så ikke vet jeg, men hvis vi står i en brytningstid nå, som preget av veldig raske forandringer, og vi har ikke egentlig noe svar på hvor vi på vei, og noe av det jeg synes litt uhyggelig, for mange måter, det at det ikke noen enighet om hvor vi bør være på vei. Nei. Så veldig lenge var det sånn. Så nå, hvis jeg får lov å ta en liten sånn kulturhistorisk sveip her, at det som ga folk håp og livsinnhold, og gjorde dem i stand til å takle livets motgang, det var religion. Veldig lenge var det sånn for de aller fleste, fordi de hadde ikke spesielt bra, de levde korte liv. Helt til år 1800 så var gjennomsnittsalderen mellom 30 og 40 år, ikke sant? Folk levde omtrent så lenge, over hele verden stort sett. Og så kom den industrielle revolusjonen, så kom det fremskritt innenfor vitenskap og teknikk, og man fikk bedre boforhold, og så videre. Og så har levealderen liksom steget og steget og steget, og så mistet religionen mye av sin kraft mange steder, og i stedet kom troen på fremskritt og utvikling, som erstattet religion på mange måter, fordi man var på vei et sted, man hadde et mål, og man hadde et håp om at ting skulle bli bedre. Og sånn var det i Norge så sent på 50- og 60-tallet. Og man ventet lenge, og man gledet seg til ting, og man håpet at man kanskje skulle få telefonen neste år, ikke sant? For det var lang telefonkø, for det var jo staten som stod bak telefonien. Og så skjedde det et eller annet, tror jeg, på 1990-tallet. Da hadde vi kommet til mål. Vi hadde det bra, vi hadde god boligstandard, ikke sant? I Norge hadde vi olje tillegg, så vi hadde denne liksom, sikkerheten som lå i at vi hadde en masse penger i tilfelle det skulle gå gærent, så kunne vi bruke noe av det. Og hva det vi da håper på? Og hva det vi tror at vi ønsker å oppnå som samfunn? Og jeg har ikke sett de visjonene. Når hørte du sist en politiker si at vi her nå, om 30 år skal vi være der, og det kommer til å bli forferdelig vanskelig, og alles innsats like nødvendig, men vi nødt til å klare det, hvis vi står sammen om dette. Når hørte vi sist en politiker si det? Kanskje Einar Gerhardsen sa sånne ting, men det begynner å bli noen år siden. Vi har behov for et stort kollektivt prosjekt, og vi har behov for å være på vei et sted. Hvis ikke ender vi bare opp med å se på Netflix og kjøpe billige klær laget i Bangladesh. Altså en forbruksideologi som ikke peker utover seg selv, som ikke har noe mål, annet enn å underholde oss inntil videre. Så et mål som ligger et stykke inn i fremtiden, som vanskelig, men som meningsfylt og som viktig, og som krever at alle deltar, det tror jeg vi har behov for. Ungdommene nå for tida går jo i, og de skulker skolen, og så går de i tog for miljøet. Ja. Ungdommene i ferd med å miste håpet? Ja, kanskje det de som har et håp. Nettopp de ungdommene som inspirerte av Greta Thunberg, som var den som begynte med dette her. Snodig, interessant ung kvinne fra Sverige. Du kan vel nesten kalle henne en jente, hun er vel 16 år fornøyels, 16-17 år. Kjempespennende. Nei, jeg tror kanskje det de som har håp. Jeg tenker ofte at det er to samfunn i verden som det jeg kaller håpløse, altså som mangler håp. Og det de håpløst fattige, og de vet jo hvordan de har det, og det grusomt selvfølgelig, for det folk som har gitt opp. Fordi det tørke, det sult, ikke sant? Det korrupsjon, det AIDS, det militærdiktatur, og man sitter til slutt bare og venter på nødhjelp. Og vi har alle sett disse bildene, ikke sant, av barn, som sitter med store øyne og pipestilkarmer, ikke sant? Og fluene kravler rundt i ansiktet, og de orker ikke å vifte dem bort engang. Det ikke noe moro. Det en sånn tragisk form for håpløshet. Men så har du den litt mer sånn komiske form for håpløshet, og den finner du i de håpløst rike samfunnene. Altså de samfunn som har oppnådd så mye at de ikke ser, har noe å håpe på lenger. Fordi håpet jo det du ikke vet vil skje. Det ikke sikkert at det vil skje, men det kan hende at det vil skje med den riktige innsatsen, det jeg håper. Og disse ungdommene, de har jo faktisk et håp om en verden som vil være bærekraftig, og som vil være verdt å leve i, også for deres egne barnebarn. Ja, også det de som har håpet. Jeg vil si at det våre egne, la oss si, kyniske politikere og voksengenerasjonen, som ikke har noe håp. For dem det bare business as usual. Selv om de vet at hvis de hadde sett 50 år frem i tid, så burde vi ha prioritert annerledes og gjort annerledes, og kanskje tatt noen upopulære beslutninger. Sånn type fly mindre og spise mindre kjøtt og pumpe opp mindre olje. Altså alle disse tingene som politikerne ikke villige til å be oss om å gjøre. Så det kan ungdommene kan faktisk være de som får oss til å gå i riktig retning? Jeg håper det. Det har jeg et håp om. Men det klart, det mer komplisert enn som så. Det ikke nok å si at noen vil gjøre noe med klima, og vi havner i klemma, vet du. Det så mange paradokser,
Jeg husker godt da Jens Stoltenberg var statsminister. Et glimrende menneske og en veldig god økonom. Men han var opptatt av at AS Norge skulle gå med størst mulig overskudd. Så da var det gjaldt å pumpe opp så mye olje og gass man kunne. Ikke sant? Ikke snakke om å sette på noen bremser på den tiden. Men så tappte han jo valget i 2013. Og så ble han en kort periode en sånn omreisende klimatalsmann for FN. Og da husker jeg så ham i Aftenposten november samme år, var ganske kort etter han hadde tatt valget. Askegrå og bekymret, ikke sant? Så han frem i Aftenposten og sa at vi er nødt til å gjøre noe med klima, og vi er nødt til å gjøre det nå. Og da var det flere av oss som tenkte, tror jeg, at filleren også, hvorfor kunne han ikke sagt det mens han fremdeles var statsminister? Så kunne det ha skjedd noe her. Men han kunne ikke det, fordi han hadde ansvar for alle disse arbeidsplassene, og for alle de som hadde stemt på Arbeiderpartiet, ikke sant? Og for fagbevegelsen, og for veldig mange andre grupper. Så vi befinner oss alle i den samme klemma. Mellom så å si, vekst og bærekraft. Og da må vi gjøre noen valg, og kanskje de blir upopulære, og kanskje det kommer til å gjøre vondt hvis vi tenker på klima og miljø. Men det er ikke sikkert det kommer til å gjøre så vondt heller. Kanskje det bare blir som om du har en hårete legg med en plasterlapp, og så river du av deg det plasteret. Det gjør veldig vondt med en gang, men så gjør det ikke noe vondt lenger. Det kan godt hende at denne overgangen ikke blir noe verre enn det. Men at vi bare avfinner oss med at, vel, nå skal vi leve litt annerledes. Vi skal ha bedre tid til å være sammen med andre mennesker. Bedre tid til å se ut av vinduet og ikke gjøre noe spesielt. Kanskje bedre tid til å spille klaver eller lese romaner eller gjøre sånne langsomme ting som det egentlig er fryktelig hyggelig å holde på med. Og mindre tid til å halse rundt og sende e-poster og fly hit og dit og være med i møter og jobbe livet av oss for å betale ned boliglån. Ikke sant? Så det er noen sånne paradokser ved velstanden som det kan være verdt å tenke over. Så jeg har håp på ungdommen, men de må, det er klart... analysen må være på plass, og man må huske på at alle de menneskene som for eksempel jobber på en forurensende fabrikk, de skal ha noe annet å holde på med, som også er meningsfylt, og som gjør dem i stand til å betale boliglånet sitt. Og der er ikke alltid miljøbevegelsen like god. Tidligere så hadde vi tydelige grenser rundt oss, og det har vi ikke lenger. Nei. Hva slags konsekvenser har det? Det er et kjempespennende spørsmål. Altså, nå snakker vi om de sosiale grensene, ikke sant? Og dette har jo også noe å gjøre med å si, det som i mange år har vært mitt hovedperspektiv på den globale utviklingen, nemlig det begrepet jeg kaller overoppheting eller overheating, altså at ting går veldig fort, forandringer skjer veldig fort, altså akselererte endringer. Så tenk bare på at for 11-12 år siden så hadde ingen smarttelefon, nå har alle smarttelefon. Ikke sant? For 30-40 år siden så var totale antall turister i verden, internasjonale turistankomster, det var ca. 200 millioner, og nå er vi oppe i 1,2 milliarder. Og det har skjedd i løpet av en generasjon, og jeg kunne nevne mange flere eksempler. Og når det gjelder det du snakker om, altså med hensyn til grenser, så er det et uttrykk for det samme, at her skjer det ting mens du og jeg sitter her og snakker. Og det, men det vi ser, det er på en måte en motsigelsesfylt, noe vi kaller en dialektisk prosess, hvor du har to prosesser eller to tendenser som er nesten like sterke. Og det ene er tendensen til at grensene blir borte, ting flyter, ideer flyter, musikk. Nå kan du høre på den musikken du vil, hvor som helst og når som helst, altså alt dette, alle disse grensene er borte, men også det at mennesker beveger seg mer enn før. Både flyktninger, turister, studenter, forretningsfolk, ikke sant? Folk som bare skal på shoppingtur til Praha og fly med Norwegian, og andre mennesker som vil komme seg et annet sted enn der de er av forskjellige grunner. Men den andre tendensen, det er jo tendensen til å bygge murer. Altså det er også noe vi gjør i veldig stor grad i våre dager. Altså murer, å bygge murer er blitt kjempepopulært, både metaforisk og bokstavlig. Så denne muren som Donald Trump planlegger langs grensen til Mexico, den er jo et ekstremt uttrykk for dette her. Og det er også en hjelpeløs gest, ikke sant? Fordi det kommer ikke til å løse noe som helst. Det blir ikke noe mindre illegal innvandring, det kommer bare til å skje på andre måter. Men det er et desperat forsøk på å fortelle omverdenen at vi har kontroll over vårt territorium, og det har vi jo ikke. Jeg husker første gang jeg hadde den opplevelsen med altså kontroll over territorium. Sånn, hvem som skal ut og hvem som skal inn. Og at vi vet til enhver tid hvem som er i landet, og at det er skikkelig folk, og hvis det ikke er skikkelig folk, så holder jeg i alle fall øye med dem. Ikke sant? Den opplevelsen. Jeg husker en av de første gangene jeg virkelig forstod at her er det skjedd noe dramatisk. Det var like etter 9-11 2001, for da var jo hele verden litt på tuppa, og ikke minst i USA, og ikke minst i New York City, så gikk folk med nervene utenpå huden, ikke sant? Fordi
dette fryktelige hadde skjedd, og nå kan det skje fæle ting igjen. Og det betyr da at det var veldig mye politi rundt omkring, som fulgte litt med, og paramilitære, og til og med soldater. Og det stod soldater utenfor Grand Central Station, som den største pendlerstasjonen I New York, da, midt på Manhattan, stod det soldater utenfor for å passe på folk. Og det fortalte meg to ting. Det ene at overfor denne typen trusler, så vi helt hjelpeløse med konvensjonelle militære krefter. Altså, hvis noen ville ha med seg en bombe inn der, så kunne ikke de soldatene ha stoppet det. Hvordan de kunne ikke ransake alle som gikk ut og inn. Og for det andre, så fortalte meg noe, og det var derfor jeg kom til å tenke på det, da du snakket om grenser, at grensene mellom samfunnets utside og innside har blitt veldig gjennomhullet. Altså, hvor går grensene for samfunnet egentlig? Vi tenker vanligvis at politiet tar seg av forbrytelser som begås I landet, og så det militære som vokter grensene utad, og eventuelt driver krig I andre land. Men her var det da militære som altså voktet grensene rundt en busstasjon I New York. De skulle ikke vært der, politiet skulle vært der. Så det forteller meg at vi vet ikke helt hvor grensene går. Det var noen år etterpå tsunamien I Sørøst-Asia. Da var det jo en del turister som døde. Men mange flere lokale selvfølgelig, men det var også turister, til og med noen fra Norge. Og det var forferdelig, men så var det mange som overlevde, men de hadde mistet visakortet sitt, og de var litt hjelpeløse, og de var selvfølgelig traumatiserte og trengte hjelp. Da. Og de satt da på stranden I Thailand, mange av dem, og ventet på at norsk UD skulle gripe inn. Og da tenkte jeg som sagt, men ikke de I Thailand da? Spurde de ikke henvende seg til som thailandske myndigheter og hjelpeorganisasjoner? Men de tenkte ikke sånn. For Norge på en måte overalt hvor det nordmenn, så hvor går da grensene for samfunnet? Så det mange tanker vi kan gjøre oss rundt dette, og en tanke som veldig mange gjør seg her handler jo om innvandringen. Har vi begynt å bli flat for andres nød? Jeg tror det. Altså det sammensatt dette her. Jeg begynte å skrive om innvandring for 30 år siden. Og det et par ting som har skjedd som jeg ikke hadde trodd ville komme til å skje, men sånn det jo. Og det ene hastigheten, altså at innvandringen til Norge, den tok veldig av fra midten av 1990-tallet. Så vi fikk en firedobling av antall mennesker med minoritetsbakgrunn I løpet av 20 år. Altså fra 200.000 til 800.000, det ganske dramatisk. Men det forteller oss også at dette samfunnet hadde åpenbart bedre plass enn vi trodde. Fordi alle sammen har jo fått plass her. Det ikke så mange som sover på gata, ikke sant? Og ganske mange har kommet seg I jobb og utdannelse. Mm. Men det var det ene at det skjedde mye fortere. Noe som skaper friksjoner lokalt, selvfølgelig. Og det andre var, som jeg heller ikke hadde sett for meg, det var denne økte religiøse begeistringen hos en del muslimer. Hadde heller trodd at det ville skje en sekularisering. Men, og dette kompliserte årsaksforhold. Som sagt, alt henger jo sammen med alt. Kompliserte årsaksforhold her. Noe handler om ting som skjer I Midtøsten, noe handler om ting som skjer I hjemlandet, noe handler om en ekskludering fra det norske samfunnet, som gjør at man trekker seg tilbake og sier at vi vil ikke ha deres modernitet, vi har vårt eget som mye bedre, og det islam. Men noe handler kanskje også om en genuin søken etter noe som større. Mm. At man lever I et samfunn som preget veldig mye av forbruk og materialisme, og trenger noe, en åndelig dimensjon. Så dette komplisert. Diskusjonen om innvandring I Norge, den viser også det som du antydet om vi blitt litt forflatet eller avstumpet og ikke I stand til å ta inn over oss andres nød. Og det tror jeg det veldig mye I, fordi for oss selv så nøden så langt borte for deg og meg, som aldri har opplevd det. Aldri følt oss truet av staten eller militær eller guerillasoldater eller gærne fundamentalister som kaster bomber, ikke sant? Aldri vært nødt til å slippe alt og bare rømme. Sånn som ganske mange syriske middelklassefamilier. Og mange av de som flyktet fra Syria, det var deg og meg, ikke sant? Det var advokater og tannleger, og folk som hadde en eller annen butikk. Og til slutt så gikk det ikke an å bo der lenger, fordi de visste at de kom til å bli drept, så de måtte bare slippe alt de hadde I hendene, fylle en koffert og stikke av. Og det tror jeg det vanskelig for oss å sette oss inn I en sånn situasjon. Og det gjør også at diskusjonen rundt innvandring, og flyktninger handler om at når man sier flyktningeproblem, så det vi som problem. Det ikke dem. Men vi har jo egentlig ikke noe problem. Det flyktningene som problem. Ja. Så der det noe som litt grann ubehagelig, som har noe å gjøre med denne velstanden, at vi lever litt I utkanten av verden I en sånn beskyttet boble, hvor det vanskelig for oss å sette oss ordentlig inn I hvor forferdelig det kan være andre steder. Hvis jeg sier verdighet, hva det du tenker på da? Verdighet?
Hvis jeg skal tenke veldig raskt på noen synonymer til ordet verdighet, vil jeg si medmenneskelighet, respekt og selvrespekt. Hvis noen, du vet, du kan ikke respektere deg selv hvis ikke andre respekterer deg, så det du helt avhengig av. Og den verdigheten som menneske, den får du gjennom den gjensidigheten, den relasjonen du har til andre. Hva det vakreste ordet du vet? For et spørsmål. Jeg kunne ha sagt liksom kokospalme, for jeg blir så glad av å tenke på kokospalmer. Akkurat. Men nei, jeg tror faktisk fred og kjærlighet. Peace and love. Jeg en gammel hippie, jeg skjønner det egentlig. Peace, selv om jeg er født litt for sent, men jeg tror på de verdiene. At med fred og kjærlighet så kommer vi langt. Og tillit og åpenhet. Og noe av det som litt trist, som vi ser har skjedd i verden siden 1990-tallet i grunn. Hvis vi nå sier at angrepet på USA 9-11 var et tidsskille, og det tror jeg det var, så har vi gått fra en verden som har preget av mye åpenhet og nysgjerrighet og generøsitet, ikke minst med tanke på andre kulturer og reiser og globalisering. Det var moro, og det var spennende, og det var gøy det som skjedde. Ja. Kunne vi lære litt om India, så kunne komme noen indre hit, ikke sant? Så kunne de lære oss litt hindi, alt dette her. Det var 1990-tallet, det var Bill Clintons 10 år på en måte. Så mye kan si som Bill Clinton, men han hadde liksom en sånn optimisme. Og så kom George Bush den annens 10 år. Og da ble denne åpenheten og nysgjerrigheten og generøsiteten erstattet av mistenksomhet, ikke sant? Og lukkethet. Og liksom den tanken om at fremmede folk er farlige, altså omverdenen er farlig. Og den er selvfølgelig begge deler. Omverdenen, altså globaliseringen, den fører jo til fri flyt og alt mulig, også ting vi ikke liker. Men da må vi prøve å håndtere de tingene vi ikke liker, og ikke prøve å bygge murer mot dem. Det er min livsfilosofi når det gjelder de siste 20-30 årene. Så det var et lite lysglimt da Obama ble valgt, for meg, for sånne som meg da, som har representert den type humanistiske verdier. Men det viste seg jo egentlig bare å være et lysglimt, og han fikk utrettet også mye mindre enn han hadde håpet på, fordi han hadde kongressen imot, så hadde det vist seg å være mye mer komplisert enn han trodde. Han skulle jo legge ned Guantanamo, det klarte han ikke. Han skulle stoppe USAs angrepskrig i andre deler av verden, det klarte han ikke. Og så fikk han fredsprisen før han hadde rukket å begynne, og det var jo forferdelig pinlig for han. Han ville gjerne slippe å få den prisen, men han måtte ta den imot. Du snakket litt om oppvekst. Når du vokste opp, så var ungdommene litt sånn rebeller. Ja. I dag så er ofte ungdommene foreldrene som helter. Ja, det er noe i det. Mm. Jeg er ikke sikker på at mine barn betraktet meg som noen helt, men det er jo begrenset empiri. Men det er riktig det, du skulle være litt opprørsk altså på 70-tallet. Først hadde du hippiene, ikke sant, som skulle ha alternativ livsstil og leve i pakt med naturen. Og de hadde jo også mange sunne økologiske verdier selvfølgelig. Man skulle dyrke gulrøtter, og man hadde mange ideer om både økologi og åndelighet og så videre, som vi godt kan trekke frem igjen i dag, og som kan ha noe å fortelle oss i dag også. Og så var det litt andre typer motstandsbevegelser. Altså, du hadde jo 68'erne, ikke sant? De var jo også, forrige generasjon, ikke sant? Jeg har også født litt for sent til å ha vært 68'er. Altså, jeg var 6 år gammel i 68. Men de var jo da rasende på systemet, og de skulle kvitte seg med kapitalismen og imperialismen og bygge liksom mer rettferdig sosialistisk samfunn, ikke sant? Og så kom punkerne, og de var jo på en måte ikke politiske på samme måte, for de hadde ikke noe alternativ. Altså jeg var på den tiden, på 1980-tallet, så var jeg aktiv i månedsavisen Gatavisa, og vi var jo som gamle hippier på en måte, eller senhippier kan du si. Vi trodde på peace and love, og vi hadde noen ideer, i hvert fall noen av oss hadde noen ideer om et alternativt økologisk fremtidssamfunn hvor folk levde i harmoni med hverandre og med naturen. Og vi hadde jo forstått sympati for punkerne på Café Blitz, som bare var noen få trikkestopp unna oss, ikke sant? Og vi kjente dem, og vi hadde sympati for dem, og gikk på noen av konsertene deres og sånt. Men jeg hadde alltid problemer med punkerideologien, fordi de bare snakket om det de var mot, og aldri det de var for. Men de var rebelske, og de skulle gjøre ting annerledes, og de hadde bare forakt over for den streite, konforme foreldregenerasjonen. Og etter at punken liksom hadde lagt seg, så har det ikke vært så veldig mye sterke
tunge motkulturer av den typen blant ungdom. Og da snakker vi om så langt tilbake som altså, slutten av 80-tallet, egentlig. Siste 30 år så har det ikke vært så veldig mye. Og det en grunn til at denne nye bevegelsen med skolestreiker for klima, at den ganske spennende. For her har vi å gjøre med noe som i ferd med å bli kanskje en global bevegelse av ungdom som sier at nå det nok, ikke sant? Nå må dere skjerpe dere. For vi skal overta denne planeten, og vi vil gjerne at dere legger forhånden til rette sånn at den kan liksom holde det gående en stund til. Så det bra å prøve repertoaret sitt når man ung, altså med sinne og, og være litt opprør? Det blir jo sagt at hvis du er... Hvis du ikke er radikal som ung, så mangler du hjerte, og hvis du ikke er konservativ som gammel, så mangler du hjerne. Vi blir jo mer og mer nostalgiske jo eldre vi blir, og kanskje også mer og mer bekymret for at det bestående som vi har satt for litt til ikke vil fortsette. Men der har nok jeg et litt annet syn. Jeg var jo for så vidt også radikal som ung, men... Tenk på, altså Kåre Willoch er et godt eksempel. Han var konservativ som ung, og så har han blitt mer radikal som gammel på en del områder. Han begynte å stille noen spørsmål han aldri stilte da han var i posisjon, for nå er han gammel nok til å gjøre det, mener han. Så det er ikke alltid det der virker. Men jeg vil si at en grunn til at jeg ikke er spesielt konservativ opptatt av å bevare det bestående, det er at jeg tror at vi er i ferd med å male oss inn i et hjørne, altså i vår sivilisasjon. At vi sager over den grenen vi selv sitter på, og det handler veldig mye om klima og miljø. Er du optimist? Det er et veldig godt spørsmål. Fra naturside er relativt ubekymret, men jeg synes ikke det er så lett å være optimistisk på planetens vegne akkurat nå, for det er så mange ting som skjer samtidig som er nok så uhyggelige. Og la meg bare nevne noen veldig kort. Altså, nå snakket jeg allerede litt om klima og miljø, men det er et faktum at det som var menneskehetens velsignelse i 200 år, altså tilgang på billig... effektivt, ikke sant? Lett, mobilt, flyttbart fossilt brennstoff. Altså, kull er fantastisk, for det er kompakt energi, lett å lagre, lett å flytte på jernbanevogner og skip. Og så kom olje og gass. Det var vår velsignelse i 200 år. Det har skapt en sivilisasjon som gjør det mulig for deg og meg å sitte her nå og snakke inn i mikrofoner og ha dette behagelige livet. Men det er nå i ferd med å bli vår forbannelse. Og det fører jo da til at vi må ha helt andre syn på hva som er positiv utvikling, ikke sant? Hva som er fremskritt, og kanskje til med hva som er det gode liv. Så der må vi gjøre noe veldig dramatisk. Og foreløpig ser vi ikke at det skjer, så det er grunn til å ikke være optimist. Og så har vi da det som har å gjøre med demokrati og deltakelse, som jeg tror er en del av nøkkelen for å forstå både Trump og Brexit og høyrepopulisme, at folk med god grunn er forbanna fordi de ikke blir lyttet til. Altså at det er noen myndigheter og noen maktpersoner og noen institusjoner som sitter langt borte og holder på med sitt, og de bryr seg fylla om hva jeg holder på med. Og et lavmål ble vel nådd under valgkampen i USA i 2016, da Hillary Clinton liksom ikke gadd å besøke en del sånne typiske arbeiderområder, gamle gruveområder og sånt, fordi hun regnet med at de kom til å stemme på henne uansett, og det gjorde de ikke. De ble så rasende, og de likte ikke Trump, men de hatet henne mer. Så hun gjorde noen feilvurderinger der, men samme type feilvurderinger gjøres nok av politikere i alle land. Avstandene vokser, både mellom politikere og vanlige folk, men kanskje særlig mellom den økonomiske strukturen og folk flest. Altså hvor de store konglomeratene som nå styrer mer og mer av verden blir større og større, og avstanden vokser til de som er deres kunder eller ansatte, eller som de påvirker livene til. Så da opplever du at det skjer en masse forandringer rundt deg, og forandringer som påvirker ditt liv. Kanskje du mister jobben, kanskje du jobber et annet sted, kanskje det blir veldig mye forurensning og utslipp der du bor, altså masse sånne ting. Kanskje du plutselig dykker opp en masse fremmede folk som du ikke aner hvor kommer fra, som snakker et fremmed språk som er en annen religion. Og ingen spurte om din mening. Ingen spurte meg hva jeg syntes om dette her. De bare gjorde det. De folk er langt borte. Og så vil du gjerne ha din demokratiske innsynsrett eller din demokratiske påvirkningskraft. Og så får du høre at jo da, du kan bare sende en mail, vi lytter gjerne til deg. Så kan du gjerne ha en demonstrasjon og skrive brev, lesebrev i avisen og sånt. Og så gjør man alt dette her, men det får ingen effekt. Ikke sant? Du kan si akkurat hva du vil,
Og du kan være så sint du vil, og du kan ha så gode argumenter du vil mot utviklingen, men det får ingen konsekvenser. Og der har vi et demokratisk problem, både når det gjelder politikk og når det gjelder økonomi. Så det det andre store feltet jeg tror en grunn til å ikke være så veldig optimistisk. At det blir mindre demokrati, og vi i ferd med å undergrave vår egen sivilisasjon. Så jeg tror at noe av det som, for å ta liksom de store linjene her da, altså i de siste, la oss si, 20-30 årene, så har vi liksom med galopperende hastighet sett en økning i liksom avstanden mellom beslutninger og de blir beskyttet over. Og det gjelder ikke først og fremst en gang politiske beslutninger, for politikerne er veldig ofte styrt av næringsinteresser, ikke sant, i veldig stor grad, og økonomiske forhold. Men at økonomien og de altså økonomiske kreftene flytter seg lenger og lenger fra folk flest. Noe som gjør at stadig flere føler at de ikke har kontroll over sitt egne liv, de har ikke påvirkningskraft over sitt egne liv, og det skjer ting som de ikke kan være med å bestemme over. Så det er et stort demokratisk problem, og det jeg tror er oppskriften på å begynne å nærme seg en løsning på det. Jeg sier ikke at det en løsning, men i hvert fall at vi skal tenke i den retningen. Men sier altså, vi har en overopphetet verden, hvor det stor skala, og hvor ting skjer i full fart. Så det vi må gjøre å skalere ned, og roe oss ned, og kjøle oss ned. Kanskje klimaendringene får oss mer sammen? At ja. Det kan bli en løsning? Det kan det være. Ja, det som faren jo vet du, at det kan enda ikke oppdage det før det for sent. Nei, ikke sant. Altså når folk først når folk begynner liksom å falle om i gatene fordi de ikke får puste, da skjønner jeg, kanskje vi burde gjort noe liksom. Altså, jeg har et eksempel på det fra i mye mindre skala. Altså Themsen var forferdelig forurenset i lang tid, og det stinket, ikke sant. Og i første del av 1800-tallet så fikk folk vannklosett. Men det var ikke noe renseanlegg, så all møkka bare gikk rett ut i elva, ikke sant? Gjennom de nye rørene som har blitt lagt under gatelegemen i London. Så du kan tenke deg den stanken, og særlig på varme sommerdager. Parlamentene ligger jo like ved Themsen. Politikerne nekter å gjøre noe med dette, men det kostet penger og var så fint med fremskritt og utvikling. Og folk har fått vannklosett, og så klager de likevel, liksom. De må holde kjeft. Men så var det en dag, det var så varmt, og stanken var så utholdelig, at det var umulig å føre en debatt i parlamentet. Og da bestemte politikerne seg for at kanskje vi skal begynne å rense opp elva litt, liksom, for et renseanlegg. Og da gjorde de det. Så det først når du selv føler på kroppen, eller noen av dine nærmeste føler på kroppen, at noe gærent, at du vil reagere. I veldig mange tilfeller, dessverre. Men la oss håpe at vi mennesker må kunne ha nok tillit til vår intelligens og vår fantasi, og vår evne til å tenke litt stort, og til og med kanskje litt abstrakt, ikke sant, om man skal tenke fremover, til at vi kan gjøre noe med klimaendringene før det for sent. Det ville være veldig fint. Og jeg tror da som sagt at et sted å begynne, det å skalere ned en del ting, og desentralisere en del ting, og rett og slett roe ned og gjøre ting langsommere. Og da har man mye større glede av livet også, hvis man gjør ting langsomt. Så jeg tror at, jeg mener, når jeg ligger på dødsleie, så kommer ikke jeg til å angre på at jeg sendte for få e-poster, ikke sant? Jeg tror ikke det. Det vil være helt andre ting, så jeg tenker at jeg burde gjort annerledes. Jeg tenkte jeg skulle ta litt om religion nå, bare hvis ja. Jeg kunne gjøre det. For det er rekordutmelding fra Statskirka. Hvilke tanker er det du gjør deg om det? Det er rekordutmelding nå, ja. Ja. Ja, det kommer litt an på hvorfor de gjør det. Kanskje det for å melde seg inn i pinsemenigheten, eller altså, karismatiske bevegelser. Eller kanskje det fordi det færre som har noe forhold til det. Mm. Jeg synes dette interessant også faglig, for å si det sånn. Fordi det vi ser her en type, altså det vi kaller en desynkronisering. Altså, de går i ulik takt. Kirken og kulturen ellers beveger seg i forskjellig hastighet. Og jeg merker det på universitetet også, at vi på universitetet vi litt langsomme. Sammenlignet med kulturen rundt. Og jeg sier av og til førsteårsstudenter at nå har forberedt meg at nå er det kommet inn en motkultur, for her gjør vi ting langsomt. Og kirken en langsom organisme, som det tar lang tid å snu akkurat som et tankskip, ikke sant, på vei til å støte på grunn. Du ser at det på vei til å støte på grunn, men det klarer like å snu i tide. Hvis det hadde vært en liten seilbåt, så kunne det liksom bare ha snudd på en femøring. Så det litt sånn, kirken dette store tankskipet, mens befolkningen har gått i en annen retning. Jeg tror ikke dette skyldes at folk flest, eller de som melder seg ut, nødvendigvis har mindre åndelige behov, mindre behov fra en del av noe som større, men at de føler at kirken ikke korresponderer med deres virkelighet. Det blir litt som
liksom en mus som møter en elefant, ikke sant? Elefanten går langsomt og bruker 2 minutter på å si en setning, og musen ikke sant? Og de klarer ikke å snakke sammen. Så det blir litt sånn, tenker jeg. Så jeg tror ikke det blir noe mindre åndelige behov, men du kan si at når man gjør spørreundersøkelser om hvorvidt folk tror på Gud, så er det flere og flere som sier at de ikke gjør det. Men jeg tror mange ville ha svart hvis det hadde vært et svaralternativ, noe sånt som, det spørs hva du mener med Gud, ikke sant? Fordi veldig mange tror på noe som er større enn dem selv, men det er ikke akkurat denne der karen med hvitt skjegg, altså, som vi forestiller oss, som det står om i Gamle Testamentet, og som sønnen liksom, fikk overta av Nye Testamentet fra, men noe annet. Og jeg tror i Norge så ser vi det, at det er et sterkt åndelig, en åndelig dimensjon i tilværelsen. Du ser ikke så mye i kirken, kanskje. For der er det er stadig en kommunikasjonsproblem. Selv om de jobbes jo med dette i kirken, de er jo klare over det, men det er vanskelig å gjøre noe med det. Men du ser det i påskeferien, og i vinterferiene, og i helgene, når folk er ute i naturen, og når de kommer opp på vidda, da opplever nordmenn at det er en del av noe som er større enn dem selv. Og det er da man får, da får mange denne religiøse opplevelsen. Altså at jeg er et lite støvfnugg, og kosmos er innmari svært, og jeg skal være takknemlig for at jeg lever i denne verden, ikke sant? Ikke sant. Så det er noen av de tankene jeg har. Det er mange som tror på alternative ting, som får alternativ behandling og tror på det mer enn legevitenskapen og så videre. Det er jo også for så vidt en form for tro. Ja, det er jo det. Ja da. Og det er en åndelig dimensjon med det også. Og dette, altså du kan si at det med alternativ medisin og den type ting, det forteller oss egentlig bare noe om, ja, ikke bare, men det forteller oss noe om at det vi på Blindern kaller de hegemoniske kunnskapsregimene, altså de som har hatt makten til å bestemme hvordan verden skulle se ut, de har ikke like stor makt lenger. Det er tvil om hvorvidt de til enhver tid har rett, og det er sunt. I utgangspunktet. Man skal være kritisk til alt også når det kommer fra autoriteter høyt oppe. Men noen mennesker skal man lytte mer til enn andre, og det må man må selv finne ut hvem man vil lytte mer til enn andre. Så det gjelder jo også for alternativ medisin, og det må være opp til hver enkelt å velge. Og jeg er ikke i tvil, altså jeg har vært mye syk i det siste, og jeg er for min del ikke i tvil, for meg er det skolemedisin som gjelder. Men jeg godtar at andre går andre veier. Ja, hvis de tror at det virker, og hvis det virker for dem. Mm. Altså, konspirasjonsteoretikerne har fått stadig mer og mer makt. Ja, det virker sånn. Og det har litt å gjøre med demokratiseringen, kan du si, av ytringsfriheten. Altså det at du ikke lenger trenger å komme gjennom nåløy i de store avisene eller NRK for å få meningene dine spredt utover til Gud og hvermann. Hvis du skriver en blogg med noen spissformuleringer, ikke sant, om temaer som mange er opptatt av, så kan du risikere å få tusenvis av følgere, selv om det du sier bare er tull. Og det er ikke så lett å skille mellom skitt og kanel i denne kaotiske informasjonsjungelen. Så det er jo en klar grunn til dette. Jeg ser jo det at på YouTube for eksempel, så er det jo typisk altså, konspirasjonsteorier som får flest treff. Altså, de får flere treff enn disse nøkterne, opplysende, snusfornuftige, populærvitenskapelige programmen som forteller hvordan ting egentlig er. Og det er en klart, altså for det første så handler jo konspirasjonsteorier, de handler jo om at det er mistillit til den etablerte kunnskapen. Altså det er en sånn, det er en undergrunn, ikke sant? En undergrunnskunnskap som kommer inn som et alternativ til den etablerte vitenskapelige kunnskapen. Men det er noe mer enn det også, fordi i ordet konspirasjon så ligger det jo også, altså det betyr jo sammensvergelse. Altså konspirasjonsteorier går jo ikke bare ut på at de som driver med konvensjonell vitenskap for eksempel tar feil, klimaforskerne tar feil, ikke sant? De har regnet gærent, og de har ikke skjønt verden så godt som de tror. Innvandringsforskerne tar feil, fordi de klarer ikke å lese statistikk riktig. Det er ikke det det handler om, men det handler om at noen har sittet og skumlet sammen bak lukkede dører, og bestemt seg for å presentere en bestemt versjon av virkeligheten for å lure folk. Det er det som er konspirasjonsteorier, og de har jo en veldig appell.
Ikke sant? Fordi du føler når du inne I en sånn tenkemåte, at du får lov å ta del I en hemmelighet, og at du har skjønt noe som ingen andre har skjønt. Ikke sant? Eller få andre har skjønt. Vi tilhører de få utvalgte som virkelig har forstått hvordan det henger sammen. Altså at disse såkalte chemtrails, ikke sant? Altså det en slags damp som du ser bak halen på fly, at det I virkeligheten kjemikalier som myndighetene slipper ned på folk for å gjøre oss medgjørlige, da. Eller at det var jødene som stod bak terrorangrepet I USA. Og det fremdeles folk som tror det, at jøder som jobbet I Twin Towers fikk beskjed om ikke å møte på jobb den dagen. Det selvfølgelig bare tull. Altså, veldig mange av de som døde var selvfølgelig jøder. Men det har en veldig, veldig appell. Også når det gjelder klima. Var det ikke, jeg tror det var Carl I. Hagen som mente at Nei, de som driver med klimaforskning gjør det jo bare for å tjene penger. Det ikke en konspirasjonsteori I seg selv, selv om det meningsløs påstand, fordi klimaforskere tjener ikke spesielt godt. Altså, forskere tjener I det hele tatt ikke spesielt godt, I tilfellet noen skulle tro det. Men da Donald Trump, han liksom overgikk ham litt et par år senere, som han gjerne gjør, og sa at det var kineserne som stod bak ideen om klimaendringer, og det gjorde de som et ledd I liksom, sitt mål om verdensherredømme. Det en konspirasjonsteori. Det veldig enkle forklaringer, veldig enkle som forklaringer. Mange kjenner seg igjen I, ja. Og det derfor du kanskje har alle de trollene også. Ja, og det en enorm appell I en ellers kaotisk og komplisert verden. Mm. Altså enkle svar på komplekse spørsmål har en enorm appell, og vi må motsette oss det der litt. Så jeg tror veldig på ambivalensen og tvisynet, ikke sant? Og tvilen I veldig mange sammenhenger. Fordi det mye å tvile på, og det mye som usikkert. Og det hjelper å sitte sammen og snakke sammen I stedet for å slenge dritt hverandre på Facebook. Mm. For da blir man ikke nødvendigvis enig, men så blir man kanskje litt klokere etterpå, så kan man skille som venner. Mm. Så det noen sånne ting ved å sitte sammen. Men jeg tror det veldig riktig at I en kompleks og uoversiktlig tid som ikke har noen retninger, ikke sant? Historien har ikke noen retninger lenger. Vi går ikke mot et mål. Vi har ikke den følelsen som vi hadde da du og jeg var unge mennesker, at ting skulle bli bedre. Og verden, historien hadde en retning. Den troen har vi ikke lenger. Og I en sånn tid så blir det et veldig behov for disse enkle svarene på kompliserte spørsmål. Og det rydder opp, og det gjør at du slipper å sette deg inn I alle mulige ting. For du trenger kanskje bare å sette deg inn I én ting. Og hvis du bare gjør det grunnig nok, så det nøkkelen som kan låse opp alle de andre dørene. Men det ikke riktig det. Du trenger én nøkkel til hver dør. Ja. Siden vi begynte å snakke om hvordan alt henger sammen med alt, så må du se liksom de små usynlige korridorene da, mellom rommene bak hver dør. Mm. Fordi korridorene like viktige, som gjør at de henger sammen. Det veldig vanskelig å forklare komplekse sammenhenger når alt skal være så enkelt. Mm. Hva slags råd har du å gi? Jeg tror, ja, det et par ting som jeg ville anbefale. Da. Ja, et par, tre ting, ok? Det ene tvilen, altså at man tilkjenner sin tvil, og sier at dette er usikkert, eller rettere sagt, det finnes ikke én løsning på dette, så dette må vi diskutere, for det finnes flere mulige løsninger. Og det andre å prøve å si det motsatte, hvis det kan forsvares. Jeg har sett at vi ser det fra denne siden I stedet. Altså nå har vi snakket masse om hvor forferdelig det at muslimske kvinner blir giftet bort. Og så kommer da vi antropologer og sier at ja, kanskje det ikke så forferdelig for dem. Kanskje de gjerne vil ha den tryggheten, og ikke ønske friheten. Og det gjør vi, det har sin pris, fordi vi blir oppfattet som politiske aktører. Men det vi I virkeligheten gjør at vi prøver å utvide rommet for refleksjon, og si at det ikke bare ett blikk på dette her, du kan se men det blikket og det blikket. Og så kan vi tilføye at ja, det ikke bare muslimske jenter som blir giftet bort, muslimske gutter blir også giftet bort, dem ingen som syns synd på. Men de får heller ikke lov å velge noe mer. Ikke sant? Så vi kan bidra til å gjøre ting litt mer komplisert på den måten. Og det tredje, det vil være at man finner noen la oss si, gode metaforer som kan romme mange tolkninger. Altså, ikke sant? Som ikke entydige for å beskrive verden. Rett og slett ikke å gjøre den komplisert på den måten at den blir uforståelig, men at den blir lettere å navigere på en ærligere måte. Det jeg husker jo I gamle dager, hvordan politikere var da verden var litt langsommere, og liksom informasjonsjungelen hadde enda ikke liksom vokst fullstendig over hodet på oss, så kunne politikere bruke 5 minutter på radio, ikke sant? På å svare på et spørsmål. Og da satt de og mumlet inn I mikrofonen. Jeg husker Trygve Bratteli ikke sant, fra 1970-tallet. Og veldig vanskelig, og du måtte legge øret helt inntil ikke sant, for å høre hva han sa. Men det han sa var da veldig ofte at
det kompliserte ting, og politikk handler om langsiktighet og kompromisser og hensyn til ulike grupper, og det ikke alle som får det som de vil, men vi skal gjøre vårt beste. Altså den type ting, ikke sant? Hvor man innrømmer sin egen svakhet da, som politiker, for det ikke sånn business as usual, straight on, mens stadig, etter hvert som vi har fått dette massemediale samfunnet, så dyrkes det frem en politikertype som snakker i one-linere, som er sånne klikkbare setninger som da kommer høyt opp på trefflisten til Dagbladet VG online, ikke sant? Og som derfor blir veldig kjent for det, og som presenterer, som du sier, enkle svar på kompliserte spørsmål. Og det er jo veldig uheldig for samfunnsutviklingen, fordi man da også risikerer å få samfunn som går i mange retninger samtidig, fordi det ikke er noen koordinering mellom de ulike delene. Altså hvor du får en industripolitikk og en næringspolitikk som ikke henger sammen med miljøpolitikken. Og da kommer vi tilbake til det med sammenhenger. Ja, at vi må se det helhetlig. Og det er jo vondt, ikke bare for de som er for fortsatt vekst og utvikling, men det er jo også vondt for miljøbevegelsen, fordi man ser den andre siden. Absolutt. Og skjønner at det var visst ikke så enkelt likevel. Jeg husker en annen politiker som snakket om at nei, nå skulle de bare drive med klimapolitikk heretter. Og så var det noen som ringte ham på kvelden og sånn, og så et par-tre dager senere så du ham avbildet på en oljeplattform ute i Nordsjøen, hvor han sa at oljenæringen er selvfølgelig vår viktigste inntekt, og det kommer til å være i mange år fremover. Ungdommene har mye å irritere seg over. Ja, og det de bør ta oss på, det er selvmotsigelser. Ja. Altså det er de aller største illustrasjonene jeg har, hvis vi nå snakker om dette her med økonomisk vekst versus økologisk bærekraft, skal være en forside jeg så i Aftenposten for en del år siden. Og da var det to oppslag på denne forsiden, store oppslag. Og det ene var liksom denne etter hvert ikoniske isbjørn da, på et krympende isflak. Ikke sant? Sånn bilde på klimaendringene. Og da var det virkelig gærent at noen må gjøre noe. Det var en lang artikkel inne i avisen om at noen måtte virkelig gjøre noe, skrevet av Ole Mattismoen. Og det andre oppslaget, det var en sånn glad nyhet om at trafikken på Gardermoen hadde gått sånn opp. Så nå var det mange flere som fløy enn før, og det var veldig bra for norsk økonomi og for luftfarten og for SAS og Norwegian. Ok, så de sa to helt motsatte ting. Og jeg tenkte da at vel, man kan si det, og man kan si det, men man bør helst ikke si begge deler samtidig. Og hvis man gjør det, så bør man i hvert fall ha en kommentator inne i avisen som kan påpeke at ja, vi kan ikke si både det og det, her er det noe vi må gjøre et valg. Enten må vi synes det er fint at det blir mer flytrafikk, ikke sant? Eller så må vi synes det er trist at isbjørnen ikke lenger har noe habitat. Vi kan ikke mene begge deler. Og der, det kan ungdommen ta oss på. For vi lever i disse motsigelsene alle sammen. Altså, tenk bare på meg selv. Jeg komposterer, jeg sykler eller går på jobb. Jeg har en liten elbil. Jeg gjør mange ting riktig på den måten, synes jeg. Gjenvinner, passer på å pante alle flaskene mine. Men så flyr jeg liksom til London for å holde en forelesning. Så dette bør vi gjøre oss oppmerksom på. Ja. Tilbake til stillhet og ja. Naturlig lys og sunn mat. Noen sånne ting, ja. Jeg tror det. Og i Norge har vi faktisk et komparativt fortrinn nær samling med mange andre steder, fordi vi har denne nærheten til naturen. Ja. Og denne ideen om hytta som et enkelt sted. Jeg sier ideen om hytta, for veldig mange hytter er jo ikke så særlig enkle lenger. Men vi har et ideal om at hytta skal være enkel. Helst med paraffinlamper og vedovn. Hvis jeg stiller deg spørsmål om bærekraft, kan du svare på det ganske kort? Det kan jeg. Bærekraft, det er et bærekraftig system, uansett hva slags system det er. Det er et system som kan opprettholde seg selv på ubestemt tid uten å undergrave sine egne livsbetingelser. Mitt forhold til Gandhi, ja. Ja. Ja, det var det er et morsomt spørsmål. Det er dessverre også et komplisert spørsmål. For jeg kan hverken si at jeg synes han var en stor skurk, eller at han måte, er mitt store forbilde, men jeg er selvfølgelig full av beundring for Gandhi. Men det var noen problemer med Gandhi, og det ser du tydeligst i indisk politikk, altså hvor det var to store lederfigurer, det var Gandhi og Nehru. Og Gandhi ble jo dessverre myrdet, og mange ikke vet at han ble myrdet av en fanatisk hindu-nasjonalist, ikke sant? Som mente at han hadde gått alt for langt til å lage kompromisser med muslimene. Så nok en grunn til å beundre Gandhi, ikke sant? Men Nehru ville at India skulle bli moderne. Han ville ha slutt på sult og fattigdom. Så da måtte man industrialisere. Så han gikk inn for en type statssosialisme. Og oppnådde en del resultater og fikk ganske mange folk ut av fattigdommen på den måten. Og hvis det hadde vært Gandhi som hadde blitt statsminister i stedet for Nehru, så ville han ha gått til at folk skulle vende tilbake til landsbyen og veven og det lille jordstykket sitt og leve enkelt og bare ha to klesplagg.
Så det er noe i altså spennende mellom Nehru og Gandhi. Så synes jeg det er spennende å tenke om den kontrasten, og jeg tror vi alle befinner oss et eller annet sted mellom disse ytterpunktene, eller mange av oss gjør det, når det gjelder hva vi tenker på som det gode liv og utvikling. Så for å svare kort på det spørsmålet ditt, så Gandhi var en stor mann, ikke sant? En stor tenker. Han hadde noen små skampletter her og der, når det alt både kaste og kjønn, for eksempel. Men la oss ikke snakke om det nå. Han hadde store ideer, men han var litt vel puritansk og asketisk etter min smak. Tidligere så nevnte vi så vidt Arne Næss. Hvilket forhold er det du har hatt til hans virke? Det kan jeg godt. Altså, jeg kjente Arne Næss i likhet med veldig mange andre. Jeg kjente ham ikke like godt som veldig mange andre, men jeg likte ham veldig godt. Han var jo en snodig fyr, selvfølgelig. Han var en eksentriker og en merkelig type. Men noe av det jeg har aller størst respekt for hos Arne Næss, er at han så totalt skiftet mening. Altså, han begynte jo som en såkalt logisk positivist i sin ungdom, og gikk inn for snusfornuftig språkfilosofi, hvor alle ord i språket skulle være entydige og veldig, en veldig tro på en sånn vitenskapelighet. Og så skjedde det noe med han. Man kaller det selv et indre jordskjelv eller en indre saltmortale eller noe sånt. Hvor gammel var han da? Da var han kanskje 40-50 år, 50, ja. Altså da på 60-tallet. Og han ble opptatt av skeptisisme, altså skeptisk filosofi, og ble opptatt av filosofen Spinoza, som han i grunnen alltid hadde lest, men mer og mer opptatt av filosofen Spinoza, som jo gikk, som tenkte på 1600-tallet nok så økologisk om hvordan mennesker og andre vesener i verden henger sammen. Og så utviklet han økofilosofien sin utover på 70-tallet. Og det synes jeg er fantastisk, altså at en mann som har etablert seg innenfor et felt, og som egentlig har mye å tape, det. Han skifter beite og går i en annen retning fordi han er så overbevist om at dette er det riktige å gjøre. Så jeg har veldig sans for Arne Næss, og jeg ser også at nå, en del år etter at han forlot oss, han forlot oss jo nok så gradvis, men så døde han, ikke sant, for noen år siden, så har han fått en stadig høyere stjerne blant folk som tenker økologisk rundt omkring i verden. Ser stadig oftere henvisninger til Arne Næss og hans økosofi, fordi den er såpass grunnleggende, og den handler ikke om at vi skal bevare naturen fordi det er bra for oss selv, men at vi skal bevare naturen fordi det er bra for naturen. Ikke sant? Altså, det er noe av det som ligger i denne økosofien. Ser stadig oftere at den blir henvist til internasjonalt. Så, og det gleder meg, og det har ikke noe å gjøre med nasjonalismen, men det er fordi jeg mener at hans økofilosofi faktisk representerte noe originalt og viktig da han kom. Jeg skrev selv en oppgave om den da jeg studerte filosofi for 35 år siden, så jeg har holdt på med og tenkt rundt Næss filosofi ganske lenge. I boka Livsfilosofi, der har han skrevet at han på hytta ikke trengte å bytte håndklær, fordi at hans bestefars håndklær var der. Han trengte ikke noe nytt. Nei, det er riktig. Det er riktig, altså, der er det også en veldig dyp innsikt. Altså, mye av det Arne Næss snakket om, det høres så trivielt ut. Men mye stor filosofi høres trivielt ut. Og når man går og gnager på det, og tygger på det, og tenker på det et par uker til, så forstår man at det her ligger egentlig en veldig dyp innsikt. Så det han snakker om handler jo om at det som gir livet mening er noe annet enn å skaffe seg ting. Ikke sant? Altså, de tingene vi omgir oss med, som er menneskelagde ting, det er nok så tilfeldig. Om vi har få eller mange, så er det ikke det ikke det, det kommer an på. Og det tror jeg er riktig for alle mennesker. Og det er bare vi som kjeder oss, og som ikke har noe overordnet prosjekt i livet, som trenger å drive og forbruke nye ting hele tiden, for å få tiden til å gå, av kjedsomhet. Og det er jo noe litt sørgelig over den tilværelsen. Jeg skal fortelle deg, altså jeg var nettopp i et ekstremt samfunn på vinterferie med familien, nemlig Qatar i Gulfen. Jeg var nysgjerrig på det landet, ikke sant? Jeg har hørt så mye om det. Altså, det er et land hvor 12% av befolkningen har statsborgerskap, og alle de andre gjør jobben. Altså, du møter ingen qatarer, men du møter filippinere som jobber i servicebransjen, du møter kenyanske taxisjåfører, og masse folk fra Sør-Asia, altså fra India, Bangladesh og så videre, som jobber i bygningsbransjen og alle andre steder. Og det er et samfunn som ikke har noe særlig historie. Det var ikke noe særlig der før de fant olje, og de bygger det opp fra scratch. Og det er et tomt skall av modernitet. Det er skyskrapere som er fantastisk designet, ikke sant, av de beste arkitektene i verden, men de er stort sett tomme.
Altså det et eller annet kontor i en eller annen etasje, men ellers de tomme. Og så det kjøpesenteret hvor du går og går og går og går, og alle internasjonale merker der på rekke og rad, men ikke et eneste tegn til at du befinner deg på den arabiske halvøya. Så den opplevelsen av at det et tomt skall, og hvor det forbruk og yttre prakt som gjelder, den etterlater en følelse av mismod. Og så vi var litt sørgmodige, rett og slett, på slutten. Det var der, ja. Så det det motsatte av Arne Næss, hvor han sier at Arne Næss sagt om at høstløvet som faller, ikke sant? Det fantastisk. Og det tok meg lang tid, for jeg skjønte hva han mente. Nå tror jeg skjønner hva han mente. De små ting som gir livet mening. Ja, og når det kommer til det stykket, så tror jeg vi alle forstår dette her på et visst nivå, men vi later som vi har glemt det. Ja. Å sitte og tisse ute i mørket på hytta og kikke på stjernene. Ja. Det glede. Mm, for der ser du stjernene. Der ser du stjernene. Ja, stjernehimmel jo blitt tatt bort fra oss mestparten av den moderne verden. Det ikke noe lysstøy. Nei, vet du. Nei, det fantastisk. For å forstå hva som skjer rundt oss, så bruker vi bevissthet i større eller mindre grad. Hva tenker du om bevisstheten vår? Ja, altså, det jo et komplisert ord. Det et vanskelig ord. Har dyr bevissthet? Ja, det vil jeg si. Jeg vil mene at dyr har, men at det grader av det. Det grader av bevissthet. Noen har veldig lite. De liksom mer styrt av det vi kaller instinkter. Og noen kan liksom tenke seg om litt. Jeg tenker alltid når jeg ser på katten min, når han sitter og ser ut av vinduet om kvelden, så har jeg en følelse av at det er noe som skjer inne der. Altså, han sitter og ser og ser, og av og til plutselig hopper han ned og vil ut. Mm. Og det ikke nødvendigvis fordi han har fått øye på en mus eller fugl eller noe sånt, det bare et innfall. Så tenker jeg han har bevissthet. Men vi mennesker har jo noe mer enn det, for vi har ikke bare bevissthet, vi har også selvbevissthet. Altså vi i stand til å tenke at vi tenker, og vi kan se oss selv utenfra. Og det blir noe helt annet. Og det tror jeg ikke det noen andre vesener på denne planeten som kan. Altså som kan spørre seg selv hva meningen med livet. Eller som kan si, selv den mest intelligente delfin, vet du, vil ikke si til en annen delfin at ja, ja, det sant at min far var fattig, men han var i det minste ærlig. Men vi mennesker sier sånne ting hele tiden. Ja, vi gjør det. Sant? Vi gjør det. Ja, og det er fordi vi reflekterer. Sant? Vi har ikke bare bevissthet, men også selvbevissthet. Men jeg vil si en ting til om bevissthet, og det er at det er i deler av filosofien så har man det som kalles theory of mind, og det kan bety mange ting, men det kan også bety at ånd, eller bevissthet, eller kommunikasjon, informasjon, at det i grunnen finnes overalt, i alle relasjoner, i alle prosesser som foregår, så skjer det en overføring av informasjon. Med andre ord, at verden er bevissthet. Og det kan også være en måte å tenke om våre omgivelser på, at det en kommunikasjon som foregår. Og det mye spennende forskning her, det mye tull også, men det mye spennende forskning, for eksempel om trær, altså de har ikke bevissthet, men at trær kommuniserer med hverandre på måter som vi tidligere ikke har skjønt. Det ganske spennende. Hvordan maur organiserer samfunnet sine, sant? Med hierarkier og med arbeidsdeling og så videre. De skal ikke overdrive, de ikke mennesker, de vet ikke nødvendigvis hva de gjør, men det de gjør, det preger jo deres omgivelser, og det skaper en type, altså det skaper økologisk dynamikk. Det har også vært en form for ledelsesfilosofi, at man har brukt maurtua som grunnlag i ledelsesteorier. Det tror jeg er riktig. Ja. Jeg håper ikke det så utbredt lenger, for det kan være ganske nådeløst for arbeiderne. Altså. Ja, det er det. Som bare sliter og sleper. Men de har jo også, det sies jo at maur, altså det også litt spekulativt, men at de har en såkalt hive mind, altså at de har en tuebevissthet, en kollektiv bevissthet. Mm. Sånn at det en maur, som jeg tråkker på, eller jeg plager, eller et eller annet som kommer opp i sukkerskålen min, ikke sant? Den bryr seg egentlig ikke noe om at den dør, fordi den bare en del av en mye større bevissthet som inneholder flere tusen andre maur. De ser sammenhenger. Ja, ikke sant? De ser sammenhenger. De vet at de en del av noe større. Ja, de vet ikke det da, men de det. For det en utfordring i dag, det at vi jobber mye med detaljer, så ser vi ikke hva de vi samhandler med, hva slags ansvar og roller de har. Så vi sitter der og gnir i maskinbyråkratiet. Ja, det et godt bilde på veldig mye, tror jeg, ikke bare arbeidslivet. Men at det å kunne løfte blikket litt og se helheten, og se de andre, og se, la oss si,
för att bruka ett av mina ord då för att se vilket ekosystem du är en del av när du är på jobben. Det är väldigt ofta väldigt dåligt förstått. Hos oss är det sån jag jobbar på ett forskningsinstitut där vi driver med undervisning och förmedling och mycket rart att jag har alltid vänt att vi måste vara öppna för att vi alla fyller olika roller och att vi är lite olika personligheter. Någon är bäst ägnad till att driva med forskning och sitta på kontoret sitt och tänka och läsa och skriva och det kan hända att de ska få lov till det. Någon är mest ägnad till att driva med förmedling, alltså läsa och sätta sig in i andres forskning och så ge det en spislig form och sända det ut till allmänheten. Någon är väldigt god lärare, sant? Och vägledare och så vidare. Så att vi har, sant? Vi har alla våra specialiteter och det är inte något mål någonstans. Att vi ska vara lika, att vi ska kunna det samma, men att vi ska utfylla varandra, akkurat som de olika arterna utfyller varandra i ett ekosystem. Mm. Men det betyder ju då att man måste se andres roller. Ja, det är akkurat det man måste. Det är det det handlar om. Det är akkurat det det handlar om, och respektera det. Ja. Alltså att de som jobbar med något helt annat än dig, du ska fortälla dem att på en fin måte att säga dem på att du är helt annorlunda än mig, du gör helt andra ting, men det du gör är lika mycket värt. Mm. Så att, och det är vi inte alltid lika god till, och det gäller också i kulturmöter. Men hvis vi da begynner å bevege oss litt og se på andre roller og andre strukturer, så klarer vi kanskje lettere å se sammenhengene igjen. Ja, jeg håper det. Jeg håper det. Det men, og det handler litt om det vi for så vidt begynte å snakke om i denne samtalen, i hvert fall noe av de første temaene, et av de første temaene vi snakket om, nemlig om intelligens og kreativitet, og det å kunne tenke utenfor boksen og se sammenhenger. Ikke sant? Det er veldig viktig, og det er kanskje viktigere i våre dager enn noen gang tidligere, fordi vi er så sammenvevet og så avhengig av hverandre på så mange plan. Jeg husker den amerikanske tenkeren som skrev mye om byer, Richard Florida, han mente at det var tre grupper du trengte å ha i en by for å få til kreativitet. Han skrev en bok som heter Rise of the Creative Class, og det var homofile, og så var det studenter, og så var det innvandrere. Og begrunnelsen var at dette var folk som da, altså i tilfelle studenter, så er de nok så ufikserte, og de er åpne, ikke sant? Og de har ikke investert så mye i sine liv, så de er fleksible. Innvandrere kommer fra et annet sted, så de bringer med seg noe nytt, og så lærer de noe nytt, og så kan det oppstå en gnist der. Og homofile, mente han, fordi de også lever ganske frie liv, i mange tilfeller uten familieforpliktelser, og mange av dem blir engasjert i kunst og kreativ virksomhet. Og det kan godt hende at det er riktig. Og jeg sier ikke at jeg er enig i det han sier, men at kreativitet oppstår der hvor motsetninger møtes, og hvor det er åpenhet for det. Og det er derfor det er så uheldig å bygge murer. Ikke sant? Det er en av viktige grunner til at det er så uheldig å bygge murer, fordi disse fysiske murene de smitter over på det mentale og det kognitive, og før du vet ordet av det, så har du bygget så mange kognitive murer rundt deg selv at du er ute av stand til å ta inn nye impulser, og da har du på en måte tapt. Så jeg husker det var hun, komikeren Else Michelet som sa på radioen en gang at hun definerte en gubbe. Hva er en gubbe her? Jo, en gubbe er en mann som har tenkt alle tanker han har tenkt å tenke. Og da har du kommet til vei senere. Da har du kommet til vei senere. Det kan være veldig kreativt å jobbe i verdens tørreste kontormiljø. Det kan være veldig kreativt. Absolutt. Det har ikke bare med dans og musikk å gjøre, det har med det å skape å gjøre. Selvsagt, det er helt klart. Og det rare er, altså, jeg mener når man reiser på konferanser, så er det sånn at jo da, det er noen foredrag og noe sånt, og så er det spørsmål og svar til foredragene, men det som virkelig er spennende, det er jo pausene. Når man sludrer over en kopp kaffe, eller så sitter man om kvelden og tar et glass vin, det er da du får en ny idé. Så det skjer på de mest uventede tidspunkter. Ja, nå har vi også kommet til veis ende da, i den hyggelige samtalen, så tusen takk til deg, Thomas Hylland Eriksen.